Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Sims 4, folkens. Kurt Leif og Liberty er kommet hjem. Liberty driver og skal legge Solveig nå. Klokka er faktisk 1:30 på natta, og hun har enda ikke kommet seg til seng, så hun har vært helt umulig, har hun. Sprunger rundt her nede og rota og stressa på. Jeg har sendt barnepasseren hjem, for han, jeg synes ikke han gjorde jobben sin faktisk. Han burde ha lagt Solveig i senga for lenge siden, sånn at hun fikk legge seg til normal tid. Men nei da, det gjorde han ikke. Han satt heller og så på TV han. Så jeg tror ikke vi skal ansette han mer. Vi får se. Han karen her, han var litt utslitt når han kom hjem fra jobb, men nå har han i hvert fall fått humøret litt, for det var helt på bånd. Nå skal han på do, tydeligvis. Så, ok. Det jeg tenker å gjøre denne episoden her, folkens, er det noen i stua nå? Det er ingen i stua, da skal jeg sette på pause her. Det er en grunn til det. Ok. Det jeg har lyst til å gjøre denne episoden her, det er å fikse på litt ting og tang. For jeg har studert huset litt. Og jeg liker huset. Som jeg sa i forrige episode, det er sånn typisk hus ute på landet, og det liker jeg veldig, veldig godt. Det er sånn typisk amerikansk hus ute på landet. Men det jeg ikke liker, det er innvendig. Stua her, for eksempel, jeg liker rett og slett ikke dørene. De synes jeg ser helt forferdelig ut. Det er greit ut på landet dette her, altså, men det finnes noen grenser. Jeg liker ikke sofaen og sånne ting. Jeg liker ikke at det står en bitteliten TV på et bittelite bord, eller et veldig stort bord i forhold til TV-en. Jeg liker ikke at det er panel på veggene. Jeg liker ikke gulvet. Kort sagt, jeg liker ikke helt innredninger her, så vi er nødt til å fikse litt opp i det. For eksempel når det kommer til det spisebordet her, og det er liksom, det blir litt for medieval, det er litt lite, kjøkkenet er veldig enkelt og slakt, rett og slett. Skal vi se, kan jeg få det inn i kjøleskapet? Sånn. Veldig slakt, veldig enkelt. Så jeg har lyst til å fikse litt opp i ting, og det er det jeg kommer til å bruke denne episoden her på. Hvis du ikke liker dekorering og sånn i det spillet her, så beklager jeg det. Da har du egentlig misforstått litt hva Sims 4 handler om, og da er jeg kanskje ikke denne serien for deg, men det kommer til å bli litt dekorering fremover, rett og slett. Så vi skal inn i byggemodus, og så kan vi fjerne litt ting og tang. Den TV-en der, den selger jeg. Det bordet der, selger. Sofaen selger. Stolen selger. Den sovestasjonen, vi selger den nå etter hvert. Da ble en liten krangel i kommentarene i forrige episode på hva som var best av katt og hund. Det rekner jeg egentlig med det kom til å bli. Men slapp av, folkens. Vi skal ha både katt og hund i hus, tenker jeg. Jeg håper bare at de vil kunne bli venner. Hvis ikke, så kan vi få litt grann trøbbel her. Vi skal fjerne den matten der. Ok, så vi skal begynne med et helt tomt rom. Det er det som er poenget her nå. Det første jeg har lyst til å gjøre er å skifte gulvet. Jeg liker ikke det gulvet her. Så hvis vi trykker her og der og så, vi skal fortsatt ha tre gulv, men jeg vil ha et litt annerledes tre gulv. Jeg tror vi skal gå for noe litt mer i den duren der. Er det et litt lysere? Nei, det blir for lyst. Jeg vil ha noe sånn. For det blir fort litt koseligere, synes jeg. Det skaper litt varme. Jeg er ikke så veldig glad i hus som har hvite vegger og hvitt gulv. Hvite vegger er helt greit, men kvitt gulv og vegg, det blir litt trist. Og så vil jeg ha en ganske lys vegg, noe som er ganske nøytralt. Jeg vil ha lister, som jeg kunne gått for. Oi, nå zoomer jeg veldig her. Du zoomer fortere når du holder inn i skift, ja. Det var ikke jeg klar over, jeg. Men ja, noe i den duren her, tenker jeg. Jeg tror faktisk det er godt nok. Vi kan se litt på andre farger her da. Nei. Nei, jeg liker ikke det, Skal vi se, vi kan sjekke litt her også da. Skal vi se hva har, nei, her var det ikke noe spesielt lyst. Nei, det ser ikke ut som jeg finner noe bedre alternativ. Altså, det får bare bli den veggen der. Det ser jo for så vidt greit ut, så det er helt topp det. Helt topp. Det er litt mørkt der inne, jeg tror det har noe mer til det er natt, så jeg kan gjøre sånn. Sånn, ettermiddag, da blir det litt sånn lysere her inne. Ok, jeg tror vi begynner med hovedfokuset i stua, og det blir TV-benk og sånne ting. Og det blir jo naturligvis der, ikke sant? Så hvis vi trykker oss inn på rom og sånn her, og TV, så har vi TV-benker. Man har ikke så veldig mye å velge mellom. Den der blir litt for sånn skattekiste-aktig. Men den kan kanskje funke hvis vi tar den i litt lysere farge, kanskje. Skal vi se, det jeg kan gjøre, jeg kan sette den på plass, og så bruker jeg den. For da kan vi liksom se her. Det hadde gått an å gjort noe sånn som dette, altså. Men jeg får liksom ikke helt TV-benk-feeling fra den, så nei. Jeg tror vi skal gå for denne her. Jeg vil ikke gå for sånn, for det blir litt for moderne. Og det er ikke det jeg er ute til her.
Denne her har litt sånn lagringsplass og sånn, og det passer heller ikke helt inn. Så jeg tror vi skal gå for denne her. Ikke det at den er så fin, den er litt sånn utslitt, men det er jo på grunn av det er sånn antikk greier. Skal vi se... Jeg tror vi går for den. Ja da, vi går for den. Og så skal vi faktisk kjøpe en ny TV. Geni Vision. Geni. Jeg er et geni, jeg. Geni Vision TV. Vi skal kjøpe et større TV til de som vi har råd. Vi har 15 000 å bruke her, så vi kjøper et større TV. Så kan vi selge det TV vi har, eventuelt gi det til ungerne. Så her blir da hovedfokus i stua. Jeg lurer litt på om det er mulig å flytte det vinduet bort der. Vet du hva? Det vil jeg faktisk gjøre. For da kan jeg flytte den litt lenger bort her. Og det vil se litt finere ut, tror jeg. Japp, vi gjør det sånn. Og så må vi ha en sofa, og jeg vil ha en ganske koselig sofa. En sofa som du kan synke godt ned i når du skal se film og sånn. Gjerne en med litt puter og sånne ting. Skal vi se. Jeg har vurdert litt om jeg faktisk skal begynne å finne sånn modda sånne ting som dette her på nettet. For det er visst nok ganske mye kult sånn som andre har lagt. Så denne her ble kanskje litt for moderne. Nei, jeg skal ikke ha den. Det må nesten bli noe sånn som dette her, altså. Jeg tror vi går for noe sånn som dette her. Så hvis vi tar den først. Er det en knapp for å rotere uten å plassere det? For det er litt sånn irriterende at de må plassere det og så begynne å flytte det etterpå igjen. Men skal den... Et takk tilbake, for vi skal ha et kaffebord her. Så det blir noe sånn. Og så kan vi ha en... Det er vel en tosetter der? Ja, det er en tosetter. Så har vi en tosetter da der. Så her har vi starten på stugo. Og så må vi ha et kaffebord. Oi, det var stort det. Vi skal gå for et litt lite. Vi skal ikke ha noe sånn megagreier. Veldig sterilt, men vet du hva? Jeg har lært et nytt triks. Jeg har lært et nytt triks når det kommer til dekorering. Eller, jeg var egentlig klar over det før, men nå har jeg liksom fått litt mer navn på det. Og det er å bruke rot, faktisk. Vi skal rote litt opp på bordet etterpå. Og da vil det plutselig se mye finere ut. Så vi kan bruke det bordet der. Eller vi kan gå for noe sånn, så står litt mer i stil med det, muligens. Her har vi faktisk noe sånn med litt rot. Altså, det er litt sånn rot under der. Og det er stilig, for det skaper litt liv. Jeg skal bare se om det er mulig å få dette her i litt andre farger. Nei, vet du hva? Det ble litt for moderne. Det ble faktisk litt for moderne. Dette her kommer til å ta tid, folkens. For jeg har lyst til å gjøre dette her nøye nå. Åh, kult! En stein! Den skal vi ha der. Det blir steinbra. Jeg tror faktisk vi bare går for deg. Vi går for noe enkelt der. Ok, god start. Vi har en god start her nå. Teppe. Et stort teppe skal vi ha. Nei, jeg er ikke helt fornøyd. Kunne funket sånn, men jeg lurer på om det blir litt for kvitt. Altså, vi må jo ha et teppe eller i stua, ikke sant? På grunn av når du sitter så på film og sånn, så har du ikke lyst til å bli... Du har ikke lyst til å bli kald på beina. Det var veldig firkantet, det. Oi, det var megastort. Nei, vi skal ikke ha så stort. Det var det veldig store de var nå, plutselig. Det var liksom ikke måte på. Det ser ut som jeg kommer tilbake til det teppet her, så man bare finner... Det må enten bli den, eller den. Det må bli den. Ja, det får bli sånn. Det har vi en start, hvertfall. Ok, og så er det litt tomt på siden her, så her må vi inn med litt planter og sånne ting. Og her skulle jeg ønske at det sto liksom størrelsen på plantene. Det var ganske greit det. Sånn som den. Den trodde jeg var mye, mye større, men det var den ikke. Den så stor ut. Den er litt større. Jeg vet ikke helt om jeg likte at den var sånn blålig da. Vi setter den på plass, og så sjekker vi sånn som dette. Nei, ikke den. Feil type potta. Her skal vi være nøye. Jeg skal nok finne noe som passer inn da. Den der passer inn. Den passer inn. Så hvis jeg nå gjør sånn, så kan vi bare sjekke farger og litt sånn her. Den. Nei. Den. Yes, vi går for en sånn. Det var den. Så, eller jeg kan vel klone den nå, så får jeg akkurat samme farger alt på, sånn at jeg er sikker på å gjøre det rett. Så snur man denne her litt, sånn at plantene blir identiske når du ser på dem.
Sånn, ser greit ut det, da har vi fått opp litt grønt her nå. Nå begynner liksom litt av det rotet som jeg snakket om. For eksempel opp forbi her så kan vi ha, skal vi se, shelf. Nei, vi må søke på norsk. Jeg har sortet sitt på guides og sånn på bygging. Huller blir det på norsk. Så hvis vi tar noe, det er ikke låst opp alt vet du, så jeg får ikke brukt alt. Men hvis vi tar noe i denne duren her, ish. Kanskje vi bare skal gjøre det sånn? Jeg tror vi gjør det sånn. Ok, så trykker jeg der, og så på den. Og så hvis jeg trykker på den, så finner vi litt sånn roteting, som vi kan rote litt med. Og det er en bra ting. For eksempel et bilde og sånne ting, ikke sant? Så, hva skal det bli da? Det kan ikke bli bilder av frukt og sånn, for det passer bedre på et kjøkken. Det likte jeg litt, å ha litt sånn bøker som ligger oppe her. Men hvorfor kan jeg ikke få det? Fordi den der, ja. Sånn. Og så kan vi ha... Hva mer kan vi ha oppe her da? Wow, dette er sånn som jeg kan dille med i timersvis. Jeg sier bare ifra om det, folkens, at det kan godt være at jeg kommer til å dekorere litt off-cam. Det er bare hvis jeg liksom ser at det bør jeg gjøre, og det bør jeg gjøre. For det er litt lettere å tenke når jeg ikke sitter midt i et opptak. Det er det som er poenget mitt. Hva er det der for noe egentlig? Man kommer langt med litt salt og pepper. Åja, salt og pepper, ja. Det er ikke det jeg skal ha. Haug med post. Det er jo litt sånn kult. Det kunne vi kanskje hatt under TV-en her. Liksom, nå kommer litt av det som vi snakker om med rot, sant? For det må se ut som de bor her. Det er det som er poenget. Barnerot. Vi må opp på rommet her med en gang og få det inn. Barnerot er viktig. De må ha rotet litt inn i hjørnet her, for eksempel. Åh, det er kamera av og til. Skal vi se. Det var kanskje litt mye rot, men ja, de får rydda senere. Da har vi hvertfall noe å begynne med. Men kanskje jeg heller skal gå for... kanskje jeg heller skal gå for en eller annen bordplante eller et eller annet sånt. Og ha oppå der, noe sånn, ja. Det er kanskje det jeg må ha. Noe sånn. Ja, jeg tror ikke vi skal gjøre mer der. Jeg tror ikke vi skal gjøre det mer. Gjøre noe mer der. Jeg synes det begynner å se bra ut til, faktisk. Og så må vi kanskje begynne å tenke på litt andre planter også. For eksempel på bordet der, så må det være et eller annet enkelt og lite. Noe som ikke er for stort. For hvis det er for stort, så kommer de i veien for TV-en, og de liker ikke Kurt Leif. Skal vi se, vi har jo en sånn fruktkorg her da, så vi kan sette en fruktkorg der. Skal jeg kanskje kjøre en sånn, med tanke på at vi har en firkanta der oppe, så gjør vi en sånn. Kan funke det, klar med å gjøre det litt mer skjevt, at ikke alt står 100% rett. Ja, det ser bra ut. Nå, jeg synes det blir koselig her inne, jeg nå. Du må gjerne si hva du mener da, det kan være at det ikke er koselig i det hele tatt, det er bare jeg sammen synes det. Men her har vi i hvert fall noe. Jeg vet ikke når det gjelder malerier og sånn, men vi skulle ha fått til et eller annet inn i hjørnet her, men jeg vet ikke helt hva det skal bli, altså. Jeg mente liksom på at det skulle være et eller annet sånn med knagger og alt mulig, hvor det håndklær og sånn, men så tror jeg ikke finner det nå. Men det er dette jeg mener med det at jeg tror jeg kommer til å gjøre litt grann imellom opptaket når det kommer til dekorering, og så får jeg heller bare vise i opptaket hva jeg har gjort etterpå. For noen ganger så er det litt vanskelig å finne ting, for jeg sitter og spiller inn, sant? Jeg må tenke på hvor mye jeg har spilt inn og sånn, så det er ikke bare. Sko med kanskje... blader og fjernkontroller og sånne ting. Det må vi ha. Det kan vi ha her, det. Så får vi plutselig enda mer rot her inne, og det er bra. Rot skaper liv. Jeg må helt ærlig si det. Når jeg kommer inn i hjem og sånn, hvor det er helt rent, så får jeg helt fnatt. Alt står perfekt og sånn. Det er det verste jeg vet. Det må være litt grann rot. Det er bra med litt grann rot. Ikke sånn overdrevet, unødvendig rot, men liksom, ja, du skjønner hva jeg mener. Må faktisk bare gå for den fargen, for det var bare den fargen de hadde i butikken. Så her har vi liksom, det krasjer litt, sant? Men det er det rot jeg snakker om, så det er good. Men det var dette hjørnet da. Jeg har lyst til å få til et eller annet inn i det hjørnet der, altså. Men det jeg tenker da, det er jo at kanskje hunden eller et eller annet sånt kan sove inn i der etter hvert. Jeg tror vi sier det sånn, jeg. Hva er dette her da? Piknikkurv? Nei, det ble litt for dumt. Jeg skulle ikke ha hatt noen sånn korger eller et eller annet sånt.
Det hadde vært litt stilig. Her er det noe som kan skape litt grann rot igjen. Vi kan sette en sekk som står her i en eller annen plass. Sånn. Det er når de har kommet hjem fra skolen, så har de bare slengt de fra seg der. Funker bra det. Funker meget bra det. Men det er de her i hjørnene da, det er det jeg liksom prøver å finne ut av nå. Nei, julegaver og sånt, det skal vi ikke ha. Ja, nei, jeg finner rett og slett ikke noe spennende å ha inn i hjørnet her, jeg. Så det jeg tror rett og slett skal gjøre, er hive inn noen planter. Jeg skal gjøre litt research frem til neste episode når det gjelder det. Hva er det for noe? Klorestokker og møbler. Det er sånn til katterne at de kan klore og sånn. Så kult! Vent litt. Jeg synes det hung en død fogel der, men det er bare sånn lekegreier. Ok. Tunneller, ja, vi må ha en sånn. Midt i stua skal vi ha den. Wow, så kult! Men det dyre greiene og sånn, det skal vi heller komme tilbake til i fremtiden. Det jeg skulle si var det at jeg skal gjøre litt research på nettet og finne ut det å laste ned litt mer sånn custom ting. Altså litt ting som er lagt av andre og sånn. Litt modding. For da kan vi plutselig dekorere mye, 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 mye finere. Og jeg vet hva vi kan gjøre i hjørnet her, jeg. Vi kan ta et lite bord. Selvfølgelig kan vi det. Jeg skulle ønske jeg kunne fått det litt lenger ned i bakken, faktisk. Men jeg tror ikke det er mulig. Jeg tror ikke det er mulig. Er det det? En eller annen rar måte? Nei, det ser så sånn ut. Ok, men da får det bare bli noe sånn. Ok, det er kult. Det er kult. Da blir det plutselig litt kulere å... Ok, alle dager. Litt kulere å dekorere sånn inni her. For da kan vi ta noen planter igjen. Nå kan vi kanskje ta noe bittelitt større og sette oppe der. Er det det vi har oppe her, det? Ja, det er den samme der, ok. Jeg tror faktisk vi må gå for den der, ikke? For jeg vil ha en som liksom ikke tar hele bordet her. Noe sånn. Og så får vi få litt mer rot oppe her. Litt ting og tang. Hva kan det være? Her var det postet. Det var kanskje dere skulle ha hatt posten, da. Faktisk. Jeg synes det er så lite bilder og sånne ting, liksom. Kunst i ramme. Ja, her har vi jo noe, da. Det er noe. Jeg skal sette den litt skjevt. Sånn. Se her, vet du. Her kan vi kanskje tenke litt på et maleri, for det er en ganske tom vegg. Eller skal vi ha sånn? Ok, skal vi se. Et fint maleri. Nei, det var litt overdrevet. Sånn. Ja da, det funker det. Jeg synes det er blitt mye koseligere her inne jeg allerede. Ting begynner å se meget, meget bra ut. Dører. Jeg vil bytte ut dørene så jeg slipper å tenke meg på deg. Så, vi skal ha noen ganske alminnelige dører. Nei, den var jo helt ødelagt den. Jeg vil ha en hel dør, takk. Ja da, vi går for deg da. Det er greit. Er det mer vi kan gjøre her? Her har vi et hjørne som vi bør fikse litt opp i. Her har vi et hjørne. Så vet du hva? Jeg tror faktisk vi bare må se mer på dette i neste episode, folkens. Så skal jeg sjekke litt opp når det gjelder mods. Eller ikke direkte mods, men sånn custom ting og tang som du kan punta med og sånn. For jeg vet det er mye stilig, sånn som korger og... masse forskjellige typer bøker og sånne ting. Så jeg tror det kan bli litt kulere når vi får det inn. Så vi går tilbake til Lev livet, skulle vi ikke si. Så vi har i hvert fall en god start her. Dere må være helt ærlige og si hva dere synes i kommentarene. Hvis dere mener det er noe her jeg skal forandre, så si ifra. Har dere tips, så tar jeg gjerne imot tips. Vi har ikke fått spilt så mye med familien helt ennå, men det er bare det at jeg har lyst til å ordne skikkelig opp i hus og sånne ting først, jeg. Siden vi har råd til det og sånne ting nå. Vi har brukt en del penger, faktisk. Vi hadde vel 15 000. Men nå går Kurt Leif og legger seg, så... Oi! Er det en hund eller en katt? Ja, det var en katt. De har navner. Wow. De har navn. Rakel. Ok, og litt av et navn på en katt, da. Men uansett, du må trykke like hvis du vil ha mer ifra Sims 4. Da blir altså Sims 4 på torsdager og fredager klokka 15:00 hver uke fremover, så lenge dere har lyst til å se på, selvfølgelig. Så tusen takk for at du så på. Hvis du har lyst til å abonnere, så setter jeg utrolig stor pris på det, for det er så motiverende. Vi ses. Ta-ta!